skal vi på sykehuset og se på to pasienter. Skal vi finne riktig bil først. Forsøke å ikke kollidere med flokken med kveg eller kjære. Vi skal operere to pasienter. Den ene er en kusansamling, et bryst. Den andre er et blitt armbrudd. Hvordan er det her når det regner nå? Da blir det bare å gjøre det. Når det er som verst, så tør vi ikke å kjøre, og da går vi. Ja, i 2015, i juni, så ble sykehuset satt under kryssel. Det måtte evakuere. Det var flere pasienter som døde. Så også leger og sykepleiere måtte evakuere, og det var en periode da sivilbefolkningen ikke fikk hjelp. Så åpnet de sykehus igjen, for så igjen å bli satt under kryssel og måtte evakuere. Det er livsviktig for mennesker som bor her å ha sykehuset operativt. Det er enkelt da. Skal vi inn på operasjonsstua, så får du se. Sånn der. Operasjonsstua. Jeg synes at veldig mye er jo ganske enkle ting. Det er mindre kirurgi, drenasje av pusseansamlinger, absesser, sårskader, slike ting. Vi har et større inngrep også. Vi har gjort keisersnitt og annen gynekologi. Og andre inngrep i buken også. What happened with the boy? Kyle pushed him with this boy and he fell down and broke his arm, yes. Hva ville alternativet vært da for de som trenger sånn type? Ja, det er dette da. Da er det jo i hvert fall lang vei til et annet sykehus. Og enten det, lang transport, eller ikke noe tilbud i det hele tatt. Dette sykehuset er livsviktig for hele sivilbefolkningen her i Kodo. De vil måtte gå i mange dager hvis de skal komme til et annet sykehus, fordi sykehusene i nærheten er stengt på grunn av konflikten. Så dette sykehuset er avgjørende for befolkningen her. First of all, I pray to God to ask him not to this accident or this war continuing like this, because we are going to lose our people, and the people are dying, and this is not good for everybody who are a human life in the world. So war is not good really for us. We don't like everybody to attack the hospital or facility of the health, because they are going to help. We are helping people. Those who are wounded during the war, they are coming to the hospital. Her er det en mamma med tre barn som er bitt av en slange med en voldsom gift. Hun kom inn i går og har fått motgift. Det er veldig mye bedre. Det vil si at da har barna mammaen sin framover også. Dette er jo det helsetilbudet som er, ikke sant, når det gjelder øyeblikkelig hjelpkirurgi og slike ting. Så jeg tror nok at det er alt å si når det gjelder akutte skader, akutt kirurgi, ting som opereres raskt.